Hjertelig, hjertelig velkommen til denne episoden her som skal handle om hvordan du kan ta ferie, men fremdeles tjene penger i din business. For nå er det sånn at vi nærmer oss ferietid, og det er jo veldig, veldig mange av oss, spesielt jeg, som ser frem til velfortjent avslapning, kvalitetstid med familie og venner, bare ta livet med ro og ikke skulle bekymre seg så veldig, veldig mye over businessen. Men det er jo dessverre sånn at når du er en online-gründer, når du driver din egen bedrift, da er det supervanskelig, veldig utfordrende å ta seg helt fri uten å bekymre seg for virksomheten og for inntektsstrømmen, ikke sant? Hvor skal penger komme fra? Hvordan skal dette gå i sommer? Kan jeg klare å ta meg helt fri? Er det i det hele tatt mulig? Bør jeg kanskje heller jobbe? Jeg kommer til å gi deg noen tips og strategier for hvordan du kan ta ferie og samtidig tjene penger i denne episoden. Men jeg vil bare si, først og fremst, det er superviktig at du tar deg litt fri. Fordi jeg vet at du jobber veldig, veldig mye. Jeg vet at du står på så mye, kanskje døgnet rundt går du og tenker på businessen din, hvordan dette skal gå, hvordan skal jeg gjøre det, alle disse type tingene, og stresser veldig mye med bedriften din. Tenker på den kontinuerlig. Hodet ditt trenger en pause. Og det er ikke sånn at den alltid trenger kjempelang pause, sånn som jeg. Er veldig ofte godt fornøyd med en uke fri, og så er jeg tilbake igjen. Men i år så skal jeg faktisk ta meg veldig lang fri. Jeg skal ta meg en hel måned fri. Og det kan jeg gjøre fordi jeg har en plan for det. Jeg har planlagt for det at jeg skal ta meg fri. Og jeg har rigget det over ganske lang tid, det skal sies. Men du skal få noen konkrete tips her altså, til hva du kan gjøre nå. Men det er viktig å ta fri. Det er det. Det er kjempeviktig at du tar deg fri, og at du pleier hodekropp, fordi vi går nå inn i en høst. Og høsten er alltid veldig hektisk for oss gründere, og det er viktig at du får lada batteriene, du også. Ok? Så, la oss bare se litt på de tipsene jeg har til deg. Det første jeg vil gi deg tips om, det er å planlegge og automatisere mest mulig. Og det betyr at du nå, før du tar ferie, begynner å forberede deg for å ta ferie. Ikke sant? Ha en plan for hvordan du skal være synlig i sosiale medier. Lag ferdig postene som gjør at du bygger synlighet, er til stede, bygger opp tiden din, sånn at du hele tiden får folk inn på din e-postliste. Og at du i den e-postlistesekvensen har noe du kan selge. For da kan du faktisk tjene penger mens du er på ferie. Ikke sant? Så det å ha tenkt igjennom en plan for hva skal du poste i sosiale medier? Har du nyhetsbrev som skal ut hver uke, kan du skrive disse tingene ferdig og putte inn salg i de, så gjør det nå, automatiser det, ikke sant? Du vet jeg bruker Kajabi, inni der så kan vi planlegge og automatisere veldig, veldig mye. Så som jeg kommer for eksempel til å legge opp et e-postløp, hvor det skal gå ut en e-post hver uke, det automatiserer jeg og jobber jeg med nå, sånn at det går ut en e-post ukentlig cirka, med gode tips, triks og også salg. Så ha tenkt litt igjennom hvordan kan jeg automatisere dette her? Hvordan kan jeg lage en salgstrakt hvis du ikke har det? Hvordan kan jeg da dele en opt-in med en salgstrakt hvor jeg selger? Og pass på at du selger noe hvor du ikke må være tilgjengelig. Ikke sant? Kanskje du har et minikurs, kanskje du har et medlemskap, unnskyld, etter andre, hvor som gjør at folk kan kjøpe gjennom den trakta. Og hvis du ikke er kjent med dette, dette er ting jeg lærer bort fra Drøm til Business, ikke sant? Dette evige systemet, denne salgstrakta som skal gjøre at du hele tiden bygger e-postliste,
Og at du hele tiden får inn nye folk som du kan selge til. Superviktig. Så er det jo også sånn at en forlengelse av dette er jo dette med passiv inntekt. Ikke sant? At du har tenkt ut noe du kan selge passivt gjennom sommeren. Og det finnes ulike ting du kan selge. Så som jeg har medlemskap, jeg har programmet mitt fra drøm til business. Disse to tingene genererer inntekt for meg gjennom sommeren fordi jeg har månedlig betaling på det. Jeg har en månedlig medlemsportal hvor folk betaler månedlig for å være medlem. Dette fortsetter de med gjennom sommeren. Det er ikke sånn at de ikke betaler gjennom sommeren, for da må de melde seg ut, og da får de ikke tilgang til innholdet videre. Så det jeg har gjort er at jeg har passet på å lage innholdet som skal ut i juli for medlemsportalen, sånn at jeg kan ta meg fri, og sånn at det da, de har lyst til å være med videre gjennom sommeren. Ikke sant? Så da får jeg en inntekt via den medlemsportalen. Jeg har også det sånn at i programmet mitt fra Drøm til Business, selv om jeg tar fri i juli, så lager jeg opp videoer som de skal få en i uka, for å holde liksom motivasjonen litt oppe. Men de er informert veldig tidlig, det står overalt at juli blir møtefri, hvor de skal jobbe med programmet. Og noen har jo betalt i fullt, men en del har jo også betalt månedlig sum, ikke sant? Det blir trukket månedlig. Så det er jo en inntekt som bare ruller og går, denne månedlige inntekten fra programmer og medlemskap. Og så i tillegg så har jeg jo andre muligheter. Jeg har masterclasses, altså enkeltstående kurs som jeg også kan selge, og som vil da være naturlig at jeg putter for eksempel inn i nyhetsbrevet mitt i løpet av sommeren som jeg nå planlegger, hvor jeg også kan få inn penger på det. Og her kan du leke deg litt, du kan jo selv spille inn en time med noe du selger i løpet av sommeren, det kan være en e-bok, det kan være et lite online-kurs, etter annet. Kanskje du også nå finner ut at du vil starte en medlemsportal hvor du liksom spiller inn noe for juli og til og med august, sånn at du kan få den passive inntektskilden. Hvorfor ikke? Her er det mange, mange muligheter. Okay? Så de to tingene med å planlegge og automatisere mest mulig, tenke gjennom en salgstrakt, og så også ha passive inntektskilder som du tenker gjennom hvordan du kan selge, og også det å vurdere for eksempel månedlig betaling på de ulike tingene du gjør. Veldig lurt, for da får du inntekt generert gjennom sommeren. Og så er det jo sånn at det kan være en veldig, veldig god idé å delegere bort en del av de vanlige tingene du har pleid å gjøre. Kanskje du for eksempel kan ansette en midlertidig hjelp, jobbe med en virtuell assistent eller noe, som kan poste som deg for eksempel inn i grupper, eller som kan være der for å svare på ting, sånn at du kan ha et eller annet form for community gående, og som kan ta den jobben med å holde ting i gang, også kanskje også sende ut ting, poste i sosiale medier, passe på at du er synlig, komme med tilbud, sånne type ting. Sånn at du tjener penger gjennom sommeren. Du kan også for eksempel få den personen til å, kanskje du spiller inn, her kommer det mange ideer, men kanskje du spiller inn et evergreen webinar, altså et webinar som bare ruller og går, hvor du selger noe i det webinaret, og at du har en assistent som bare følger med på at dette funker sånn som det skal, at alle får innloggingen si, følger opp på e-posten, sånn at du, alt du trenger å gjøre er å automatisere det her, ha en god strategi rundt det, la det rulle og gå, og så er det en VA som følger det opp som du har delegert ansvaret til. Det kan være superlurt å gjøre det på den måten. Og så er det sånn at hvis du mot formodning kjenner at nei, jeg må være litt på i sommer, så har jeg lyst til å bare tipse deg om at tenk da at du gjør det i begrenset tid, ikke sant? At du kan sette av noen få timer i løpet av ferien til å sjekke e-poster, svare på nødvendige henvendelser eller håndtere kritiske situasjoner. Og kanskje liksom si at ok, det gjør jeg en gang i uka. Pass også for eksempel på at du har på e-posten din hvor du sier at jeg tar nå ferie.
Her kan du gå for å finne mer informasjon om det at jeg har ferie, altså ting du lurer på mens jeg har ferie, hvis det er noe. Ofte er det jo en del spørsmål som går igjen, ikke sant? Vi vet jo det. Hvor finner jeg det, ikke sant? Du kan lage ferdig en e-post som her finner du dette om du lurer på dette og dette. Denne e-posten, kontoret er stengt, men hvis det er kritisk, så ta kontakt per telefon, send en SMS, et eller annet sånt. Fordi da vet du at da har de fått en mulighet til å kunne kontakte deg hvis det er virkelig krise, de ikke klarer å finne ut av det, ikke sant? Så jeg vil bare liksom ha begrenset tid hvor du gjør det, sånn at du klarer å ta fri. Og det her handler om å sette klare grenser, ikke sant? Fordi ferie er viktig for å lade dine batterier, og for at du skal få mer energi senere. Du trenger fri, det har jeg sagt, ikke sant? Du fortjener hvile og avkobling du også. Og derfor er det superviktig at du informerer kundene dine og følgerne dine om hvordan du er tilgjengelig. Ikke bare forsvinn, men si det, ikke sant? I form av da denne e-posten som går ut, informer om det på nettsider, informer om det inn i kurs og programmer, hvor enn det er. Sånn at folk er klar over det, de vet når de kan forvente deg tilbake. Folk har forståelse for at du også trenger fri og ferie, men hvis det skulle være noe, så er det også fint at de vet hvordan de kan kontakte deg hvis det er krise. Og nummer to, hvis de har betalt for noe, så skal de få det de har betalt for og det du har lovet dem. Så det kan jo hende at du nå ser at, vet du hva, jeg klarer ikke å ta meg fri i sommer. Har du rigget bedriften din godt nok da, hvis du aldri kan ta deg fri? Sånn som jeg har jo avsluttet med de aller fleste 1-til-1-kundene mine. Nå trapper jeg jo ned på 1-til-1 og tar veldig få 1-til-1. Men jeg har en fantastisk fin 1-til-1-kunde hvor vi har flyttet møtene over sommeren. I august tar vi opp tråden igjen. Ikke sant? Tenk litt igjennom. Hvordan kan du rigge bedriften din sånn at du faktisk får ta deg fri? Kanskje du ikke skal ha de 1-til-1-møtene i sommer, men si, vet du hva, vi flytter de over til august. Vi bare forlenger perioden din litt. Det er så mange løsninger her, og det viktigste er egentlig at du får tid til å ta deg fri, ok? Så jeg håper disse tipsene her var nyttige. Nå er det sånn at jeg går inn i feriemodus, så dette er den siste episoden før jeg tar meg fri og ferie. Jeg er tilbake igjen i august med nye episoder, det gleder jeg meg veldig, veldig til. Og hvis du i mellomtiden her kjenner, vet du hva, jeg trenger hjelp, jeg trenger litt inspirasjon, motivasjon, så gå til kommuniserbedre.no/programmer. Der finner du masse flotte masterklasser som kan hjelpe deg med å mestre ditt mindset, lære hvordan du selger i sosiale medier. Du finner tilgang til Zoom-klubben, hvor det finnes over 30 leksjoner med masse gull som du kan fordype deg i sommer hvis du har lyst til å bruke litt tid på videreutvikling. Så gå til kommuniserbedre.no/programmer for å se hva er det jeg kan dykke inn i. Jeg er også fra Drøm til Business, som du har muligheten til å melde deg inn i. Fantastisk å bruke tid på å bygge opp din business. Tenk hvor du da kan være om et halvt år, at du har din medlemsportal opp og gå, at du har online-kurset ditt i gang. Nå hadde vi akkurat en gjennomgang i går med gjengen fra Drøm til Business, og det var så mange som hadde fått ferdig så mye. Medlemsportaler som var opp og går, en skulle lansere medlemsportalen nå før sommeren, en annen hadde sitt første online-kurs opp og gå, den tredje tenkte på, nå har jeg medlemsportalen oppe, nå, hva skal jeg lage nå neste? Hva kan være lur strategi videre? Så tenk også på at du kan bruke sommeren nå til å videreutvikle din business, få ting sånn som du vil ha det, lære deg noe nytt, kose deg med det du har lyst til. Og hvis du trenger det, så gå til kommuniserbedre.no/programmer, så finner du masse du kan virkelig fordype deg. Så ønsker jeg deg en superfin ferie. Og som sagt, ta disse tipsene her, finn ut hvordan du kan få til å koble av, og vit at det er ingen som kommer til å bli sur hvis du tar deg ferie. Hvis du nå prioriterer deg selv for å lade dine batterier, så lenge du informerer folk om det, så lenge de vet hva som skjer, når ting skjer og hva de kan forvente, så synes de aller fleste at det går helt fint.
Og de fleste er romslige, og hvis de ikke er romslige på det, så er det verste du vil oppleve at de vil be om noen penger tilbake. Og det kan vi også leve med for å ta vare på vår egen hvile, avkobling og mentale helse. Ok? Så litt siste pep fra meg der. Yes. Jeg ønsker deg en superfin ferie. God sommer, så snakkes vi i august.